Altså, nå går det, eller? Ja. Nå Stjerna på vei for å bæsje. Du vet, veldig tisse. Han sover jo ikke, vet du. Så han, magen hans fungerer ikke helt som det skal. Jeg håper dere koser dere med videobloggen til Martin. Fordi dette kan fort være en av de siste videobloggene han gjør. Han så overarbeidet, så jeg tror Martin dør snart. Det derfor det viktig for meg å møte ham i dag. For det kan være siste gang. Han kommer til å dø av stress. Og mangel på søvn. Blog, blog, blog! Da det fredagsmorgen, og vi på vei til flyplassen. Bare hente bagasjen som står her oppe. Det var siste gang skal jeg være mye tidligere. Ja, du må det. Sånn. Takk. Da venter hele flyet meg. Isa, Kim, nei, du skal ikke ha den billetten. Det er treninger, det vet du. Ja, men det bra. Og start på morgenen. Nå har jeg glemt utprisen. Det er da min koffert som går opp der, fordi jeg var forsinket. Gå bok og klar for å slå. Ja. Hei! Er du også i Oslo? Ja. Du er liksom masse av bare hele plass, men jeg ser det. Jævla bra! Alle bra. Du kødde! Nei. Du vet hva det betyr? Har du sitt... Nei, jeg har faktisk gått den ut en gang. Du har gitt meg noen kopp kaffe når jeg lander. Ja. Har du sitt episode 8? Fordi jeg sa den første som gir meg en kopp kaffe når jeg kommer til Oslo, den får en kaffekopp. Woho! Vær så god, Masha. Jo, tusen takk. Jeg er litt kitten da. Som meg og deg. Ikke nok med at han kom med kaffe til meg med en gang jeg lander. Jeg får en gratis ride. Så nå kan vi hoppe i bilen. Nå er det en tvil. Jeg har bare slått kjent hva nå i... Det blir ved 10 året. Fjølfest 2007 Drammen. Vi hadde kjent hverandre i knappt et døgn, og sprang nakne gjennom Drammen sentrum på en lørdagskveld. Jeg med finlandssetter over hovedet, skattler og springer gjennom naken i Drammen sentrum. Sko, sekk og maske. Ja, vi skiftet på en utedass. Jeg fikk denne grønne nettflyoil. Den har faen vi hatt nå i 10 år. Det er bra. Yes, jeg lå i riktig spor, tror jeg. Tørrsuging av suger og blåser alt. Hei, hei. Hallo. Shit, da. Hallo. Tusen takk for at jeg får... Bare hyggelig. Er det her? Ja. Er det her jeg skal bo? Ja. Dette er rommet ditt. Holy shit. Kødder du? Nei. Kraftig oppgradering. Ja. Fy faen, så nice. Ja. Det er snop. Det er det, kolumbianske kaffedropp. Oi, kunne ikke hatt bedre. Sinnssyk levighet og få kaffe. Vi setter kaffe i koffen din her, jeg. Jeg fikk inn. Åh, du fikk allerede! Altså, så har du jo masse kaffe. Da var det opp til grillenekka, treffer skøy. Det er en bil der oppe du må filme av. Det er en bil som har pimpa seg til å bli en tiger. Bare festet masse tøy på bilen. Tigerbil? Hallo. Følg med deg. Nå legger vi en klokka 10. Ja. Står opp klokka 4.
Dyra! Hvorfor det? For å rekke alt, liksom? Men hvor lenge sover du da? Etter jeg bekymrer meg over jobb og regninger og sånn, ja. Så har jeg liksom fire. Men hvor lenge har du vært sånn da? Du kommer til å dø, vet du? Hvor lenge har du vært sånn da? Det episode nummer 82 i dag. For det hver dag? Ja. Faen, altså! Det verste jeg har. Forløpig går det bra da. Det det verste jeg har. Men jeg kjenner jeg får litt sånn angst. Det skal jo ikke gå, liksom. Ja. Det er jo helt latterlig, liksom. Hvor lenge skal du klare det? Ikke. Det hver dag. Samme klippetempo, liksom. Ok, nå det bare du, vet du. Det ingen annen som sånn. Det litt kult. Ja, ja. Men så lenge du ikke dabber. Jeg må ha på meg noe mat, jeg. Få han noe mat også. Han, sånn, du spiser egg, liksom. Ja, ja, ja. Du lå på brevet, tror du. Ja, den ikke så god, ass. What the hell? Det ikke mat, det tøy, liksom. Jeg ser på bilen. Det som jævla opp med, at det henger... Hvis du går baken, så har det løsnet en sånn tøybit. Åja. Så det henger en tøybit og dingler bak også. Tigerbil. Tigerbil. Vil du ha kaffe, eller? Ja, takk. Vil du ta over det? Ja, takk. Jeg river i. Åh, takk, takk, ass. Jeg må pisse av sin land, da. Du har fått noe ditt om? Vann. Vann? Hva da? Så har jeg kvit fentærkjokta, legger sjokoladeten her, drikker kaffe, spiller jeg over sjokolade, tar jeg på med sjokolade, og så begynner jeg å synge. Takk skal du ha. Jeg tror Martin dør snart. Han kommer til å dø av stress og mangel på søvn. Og eller han kan dø av en sånn trøtthetsrelatert ulykke. Fordi han så jævla ivrig. Ja, så kanskje han da liksom driver med noen sånn crossfit-greier, eller skater. Og så han så tøff, for han har ikke sovet, at han faller. Så jeg må finne ekstern. Det var det jeg sa i sted. Var det ferdig med å skje? Vet du hva, jeg begynner å mistenke at det ikke er ADHD, at det er konserten finner om speed. For jeg føler meg veldig giras. Det er lommen i hans. Hva er det? Dette er bare linser, men jeg brukte den til sånn. Hva sier den? Linser og dill og dill. It makes no sense. Nå har han begynt å stønne også. Nå det så mulig opplegg her, i meg og den lille... Ja, det rett neste gang skal vi med sånn bøff, eller hva faen heter det? Ja, det der ser som en liten torpedo med pels på. Ja. Ja. Nå skal jeg faen meg ta deg forbi byens råeste sted. Det var ikke så mange seere oppe, for egentlig ser jeg giret på at ingen skal vite om det. Det jeg litt stolt over. Ja, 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 ja. Utaknemlig jobb, men jeg stolt av meg selv, det skal jeg innom det. Ja, ja, det synes jeg du skal være. Å ja, her er det. Der nede. Det bor så St. Pauli der. Det sånn uteserveringene. Det et gamle hjem bak der. Ja. Og den liksom drevet av gamle hjemmet. Den uteserveringen der. Tuller du? Nei. Og de ruller jo ut av gamle hjemmet. Det sykehjem da, så liksom last stop sted. Det liksom det her man skal ende opp. Dette egentlig gire på å bruke rom med en gang, bare så hard. Hva skal jeg forlate? Si for hvordan du i bilen da. Hei, stor fremme skreter i oss. Ja, takk skal du ha. Ja. Fett å høre. Hei, hallo. Hva er for sist? Dette er ulempen med sånne vloggefolk. De har tripod i alle hold. Vi har en kafé, eller? Da mener på det format sitt studio, og rett bak meg her nå, så det da Drabant. Drabant Music. Hei. Jeg så jo her at dere hadde jo mye kule nyler. Jeg har Voktor & Zoe fra prosjektet om Paul Voktor fra AHA, sammen med Zoe Gnecco. Det faktisk en av mine favorittplater. Du, da skal du få en sammen med meg. Yes! Jeg håpte litt jeg skulle få henne. Bare hyggelig. Modern Times. Rockband fra Tromsø. Jævlig kult cover. Kan få en sammen nå. Jeg sier ja. Jeg jo ganske fan av Pictorisken. Den er skamrød. Men du satt den der nå for å gi den til meg. Altså, den må ikke... Kan du høre den? Kan være med i baggen. Skjønn. Da kan jeg bruke denne. Jaaa! Lekker med! Jeg tar en Pictorisk med meg, altså. Men nå det for sent. Se om jeg har det. Takk for meg. Ha det vel! Kjøkkerburger. Vi hadde en singel som kommet i dag. Den heter Pillar Torrent. Og er ute overalt på nettet. Vi skal release 24. mai på Revolver. Og med oss har vi også Bokassa. Så vi gleder oss sinnssykt til det. Det var det. Du har jo...